Hei, Desiree her fra Desirees lappeteknikk. Jeg skal i denne videoen demonstrere et applikasjonsark. Det ser sånn ut. Det heter også teflonark. Og det samme typen som du bruker når du baker, bare at dette kvitt, og vi bruker det når vi applikerer. I butikken min så finner du det under applikasjonsark 1317, og det fordi det 13 inch bredt og 17 inch langt. Det første du må gjøre når du skal applikere, det å tegne av de mønstrene som du skal ha. Du kan komme litt nærmere, Jakob. Så det du gjør, det at du tar Blissofix eller Steamsim. Det to ulike typer papir du kan bruke. Så kjenner du hva siden som ruglete, og den ruglete siden skal være ned. Så legger du det opp på for eksempel trekanten her, og så tegner du opp. Du kan gjerne bruke en blyant eller en kulepenn. Det betyr ikke så mye hva du bruker. Sånn. Så ser du at tegner det opp. Så tar du det bort på strykebrettet. Skal vi se. Først så kan vi bare klippe sånn. Ja. Så går du bort på strykebrettet. Så legger du den ruglete siden ned mot stoffet sånn. Og så stryker du. Og da er det den range siden på stoffet som opp. Sånn. Da har du sydd den fast. Så har jeg gjort sånn som Ingrid Espelid pleide å gjøre. Jeg har juksa litt. Her har jeg strøket på en trekant, en firkant og en runding. Det har jeg på disse tre malene her. Så klipper jeg ut formene. Sånn, og da er det greit å ha litt plass ut forbi på arket. Sånn. Så når jeg nå skal ta papir av, det kan være litt vanskelig å ta det her. Jeg pleier å rugle det litt sånn. Da er det lettere å få opp. Sånn, der reier det litt. Så klarer jeg å åpne det opp. Sånn. Da var den delen klar. Så tar jeg den neste. Her er det faktisk også en fordel hvis det litt varmt. Da det lettere å rive av papiret. Sånn. Så klipper jeg rundt. Dette er jo for å demonstrere hvordan applikasjonsark virker. Og jeg tror hvis jeg skulle si en av 10 ting du må ha på et syrom, så er det et applikasjonsark. I alle fall hvis du liker å applikere. Så klipper jeg rundt her. Ja, sånn. Så tar jeg av papiret. Så du reiv det liksom litt opp. Sånn. Nå kan du se. Jeg river det liksom bittelitt opp. Og da får jeg tak på. Applikasjon er kjempekjekt. Sånn. Så skal jeg hente, da kan jeg ta vekk det her. Så tar jeg bort applikasjonsarket. Så tar jeg frem det mønstret jeg har laget for anledningen. Og det er jo ofte problemet når jeg skal applikere, at jeg skal legge biten opp på akkurat sånn som det ser ut på tegningen. Og da gjør du følgende. Du har mønstret her. Du legger opp på applikasjonsarket. Hvis du tar litt innpå nå, så ser den at den kan se mønster gjennom. Så nå må du passe på. Når du må du legge stoffet med limsiden ned, legger du den oppå der. Så kan jeg stryke det fast. Sånn. Det er lurt å ta av dampen. Sånn. Og ser du nå, ser du at jeg kan løfte det av? Det går fint. Sånn, legger det opp på firkanten. Så vil jeg legge opp på sirkelen. Den skal ligge der. Stryker den fast. Så ser du nå at nå kan jeg løfte opp begge de to delene. Sånn. Og så skal jeg legge på trekanten. Den legger jeg på der. Og så kan jeg stryke den fast. Og da ligger det akkurat sånn som det står på mønsteret. Sånn. Så det som jeg nå kan gjøre, nå kan jeg løfte dette av. Og så er det klart til å legge på den bakgrunnen der jeg egentlig skal applikere det. Så
Så det var altså, så lett er det å bruke et applikasjonsark. Det er et kjempegodt hjelpemiddel. Og dette har jeg hatt i, jeg tror jeg har hatt i 15 år. Det varer uendelig lenge. Det er lite investering, men den kommer du til å ha stor glede av. Da, hvis du trenger noe til hobbyen din, så er du hjertelig velkommen til lappeteknikk.no, og jeg sender alltid ut varene dine raskt.